Ja, da skal familiebilen selges til fordel for en elbil. Denne har vært i familien sitt eie siden den var ni, snart 10 år. 9 år gammel er den vel. En veldig, veldig flott Mazda CX-5. Bilen er gått nesten 150 000. 149 står det vel per dags dato. En knallsterk dieselmotor med 4-hjulstrekk. Spekka med utstyr. Alt du kunne få i 2013. Skinninteriørene og Bose stereoanlegg og ryggsensorer foran, ryggsensorer bak, ryggekamera. Ja, egentlig det aller meste. Bilen er jo også veldig tøff i denne svarte fargen. Ja. På eksteriøret så er ikke bilen helt strøken. Den har litt sånn lettere slitasjemerke, blant annet foran. Her nå, så kan man se at det er noen merker. Det er helt glatt og ikke så djupt, så det er sikkert mulig å få en del bedre uten store kostnader. Videre så kan man se at på andre siden så er det også sånne lettere ripe. De heller er ikke djupe. Det høres ikke, det er ikke klar kant når man tar på. Bak på bilen så har den ingen skade eller noe sånt. Den har en liten typisk sånn masterfeil, at bagasjeluka slår igjen litt hardt. Og det har endt med at baklykta har sprukket litt i grunnen her. Det er helt ubetydelig. Men det er i hvert fall. Bagasjerommet på bilen, det er kjempestort. Dette er jo en utrolig praktisk bil. Baksetet kan slås ned fra bagasjerommet. Og du kan også slå ned den midterste, så den kan deles 40-20-40. Så gjør at man får plass til store ting i midten, samtidig så to stykker sitter komfortabelt. Det er knall. Det er bare å dra i innen, så slår man ned setet. Baksetet på bilen, ja forresten, det er keyless go, så du bare trykker for å låse opp bilen, trenger ikke ta nøkkelen ut av lomma, samme når man låser, bare trykker på knappen, både på førersiden og på passasjersiden. Baksetet, her har man det veldig fint, det er som sagt svart skinninteriør med rød kontrastsøm. Dette skinninteriøret til Mazda har jo litt rykte på seg for å være litt sårbart for slitasje. Og denne bilen er jo ingen unntak. Den har litt merke her bak i etter bilstol. Faktisk så har det revnet i ene sitteputa her nå. Så det er jo litt dumt, men det er ikke noe som er av betydning. Ja, det er jo en bruksbil som selges rimelig på grunn av litt sånn slitasje, så dette der. Ja, glemte jo å nevne. Her er jo også midtarmlene med koppholder. Passasjersetet foran. Det er også flott skinninteriør. Røde kontrastsømmer. Det passasjersetet her, det er veldig pent. Det er nesten ikke slitasje på. Ser bra ut. Bilen har Bose stereoanlegg. Originalt. Har ikke DAB-radio. Har Bluetooth du kan koble opp telefonen med. Og så kan du også koble på via USB og lade telefonen og 12 volt ned i armlena. Eller en 12 volt der. Da har vi også setevarmen foran, i begge seter. Denne styrer jo da infotainmenten. Og så har du keyless start. Nøkkelen blir værende i lomma hele tiden. Ja. Vi kan gå på førerposisjon.
han och säger han fra att jag har glömt att skruta bilen. Förarsätet. Jag måste skruta. Förarsätet, det är också pent, men i typisk Mazda kvalitet då, så har det dessvärre ramlat lite grann på änden här. Ser inte så. Det är inte väldigt stort när man går lite undan, men det är nog där då. Men som sagt, den säljs rimlig, den bilen här. Tekniskt så är den i väldigt god stånd. Den är vedlikeholdt efter serviceintervall och ja, har framstår som väldigt gott hållt då, med den slitagen som 10 års familjeliv har medfört då. Ratte, multifunktionsratt. Så du kan styra det allra mesta, kruskontroll och allt. Rattet är också en sån typisk Mazda-feil på. Det har falma. Och det skedde självklart rätt att garantin på bilen gick ut. Men det är inte av betydning, men klart. En estetisk grej som kanske någon inte vill lika så gott. Bilen har som sagt en knallgod dieselmotor. Den går så i klocka. Och så är det en otroligt komfortabel automatkasse. Så här har man en skicklig körmaskin med 4-hjulsstreck som kommer sig fram överallt. Nej, så här är det bara att hiva sig runt och få köpt bilen. Säljas då lite extra gunstig på grund av lite lite kosmetisk slitage som har ingen betydning av bilens tekniska tillstånd.